Velkommen til Seattle. Som du ser så det ikke veldig bra vær. Ganske grått og trist foreløpig. Dårlig norsk sommer kan det kalle. Vi har det bedre hjemme. Her det 17 grader og regn i går. Men sånn det. Men det starten på en fantastisk 22 dager her i statene. Vi landet i går, og dette første dagen. Nå har jeg sendt min bøtter ut for å hente litt frokost til oss da. Han løp av gårde her, så han kommer snart tilbake. Her har vi en leilighet vi har. Vi skal ha de tre overnattningene vi har i Seattle. Vi har en gammel god TV. Vi har to senger her. Jeg sover Mr. Løpen. Så har vi sofakrok, ja. Og vi har kjøkkenkrok med et gammelt skap som bråker noe jævne ganger. Hopper i høy, holdt jeg på å si. Hopper i været. Og vi har telefon. Vi har en vask. Som du ser. Hei. Og så har vi dusj og toalett. Dass. Det helt greit. Men så dusja i dag så begynte det å høre som maskingevær, og plutselig så slutta vannstrømmen, så jeg måtte holde på vannet med den ene og dusje med den andre, så det var ikke så lett. Her ser vi også igjen sovekroken til Morten. Hvis vi da går opp denne fine middeltrappen her, kanskje som litt skummelt, så kommer man opp i annekset. Og der ligger den jo om. Han prikker. Siden seng her, det jo så, senga jo så stiv og at det akkurat som ligger på en sånn der spekefjøl. Så sover ikke så veldig bra her da. Jeg sov meg som en stein på grunn av sent i går. Så har vi speil her også. Med skap. Og full oversikt. Her kan jeg stå og spionere ned. På det som skjer ned. Yes, nei, men da har vi fått introdusert Seattle. Da ses vi snart ut på tur. Bare frokost først.